Jeg lurer på om vi skal gå litt videre her. Det var moro dette her, og jeg har fått mye om Amerika og fiske derover. Konas navn, det er... Edny. Er det Edny med Y? Edny. Ja. Og hennes pikenavn, det var... Vagle. Med dobbelt V? Hva? Med dobbelt V? Ja. Er hun her fra stedet? Ja, hun er fra Kolbøtby. Ja. Og dere har barn? Ja, jeg har tre gutter og jente. Ja, kan jeg bare få navnene på dem? Ja, der er eldste jenta. Hun heter Evelyn. Det var den eldste av dem. Ja. Nå er hun jo gifta et annet navn. Ja. Og så har vi Arvid. Ja. Andreas. Og Einar. Ja, han var skjømmende. Og var noe i Amerika. Jeg var født uten om ekteskap. Jeg hadde ikke stått med han å gjøre trappene i Amerika et par ganger. Ja, men... Han drukna. Han drukna. Det var en del jeg var i samme. Han var henne fra Tjokkris eller en del av dere i Fevik eller Grenstad. Ikke de Tjokkris, ikke din venn av Fevik eller Grenstad. Mm. Han gikk hjem. Og han, det var under syllefiske der oppe i Haugesund. Jaså. Og så var de ombord ja, så gikk de på Haugesundsfiske, de fikk jeg høre etterpå. Og så gikk de på en mine, de fikk vel mine i gang av den greia. Ja. Så de ble aldri hverken hørt eller spurt om noe. Nei. Var du under første verdenskrig? Det var under første verdenskrig, ja. Ja, før jeg kom hjem det. Ja. Før jeg kom og der gikk din far? Der gikk han, ja. Hva heter han? Knut Kittelsen. Ja. Og han var jo fra? Ja, han var fra byen. Arvidal? Ja. Og mors navn, det var? Amalie. Larsen. Vingo var den mest kjent under. Det var noen, det jeg skulle kalt meg, jeg var oppfostret hos min bestefar. Ja, og var det siste navnet? Vingo. Vigo? Vigo. Vigod. Jaha. Ja. Det var sånn at jeg kjente han, det var sånn en gammel hedersmann det der. Vidgård. Vidgård. Ja. Det er svensk. Jaha. Han kom her. Det er med to A-er det er vel i stedet? Ja, ja. Gå og... Er det dobbelt V, eller? Nei, jeg tror ikke det var, for jeg hadde jo bare, jeg husker jo det. Men det var mange der jeg skulle tatt inn dine navnet, men du, jeg ventet så lenge til du, jeg tror ikke det at du kunne ikke få det. Nei. Det er voldsomt. Men bestefar, altså far til far, hadde du noe kjennskap til han? Far til far, ja. Han var Kittel Knudsen. Han drev med så mye. Han her oppe her, på denne parken her oppe, han drev med trellast, og han kjøpte gårder, og han solgte det, og drev sånt av ene åger. Åger, ja. Tror jeg han drev. Ja. Var han ifra Arendal? Nei, jeg tror han kom fra Østlandet, fra Larvik eller oppover. Han var boende. Ja. Men han, alle her bønder, vet du, den gangen, ja. Så de solgte gården til han, så du også. Mm. Så drakk de jo pengene og ikke betalte, så han tog over det ene og det andre, så du har solgt igjen. Hans kone, kan du huske? Nei, jeg husker, jeg hørte om henne, men du vet det. Men bestefar på morsiden, husker du? Ja, jeg var jo fostret, jeg var jo med ferdig på huset. Ja, og helt han? Ole Vingård. Eller Ole Larsen Vingård. Vingård kalte de han, han gikk under navnet Vingård. Ole Larsen Vingård. Det er Vid. Ja, hva? V-I-D-I-N. Vin? Vingård, V-I-N. Vin, ja, nå har jeg skrevet feil. Vin, altså, vin som vin. Vingård. Jeg ser en svensk som heter det, en skuld. Bodde han her i... Ja, han i kom. Han, ja. Han kjøpte huset her, det var ikke gammelt da, det var nøyoppført. Ja. Og begynte på Kalvikshavet. På Langhuden der. Mm. Og der ble han i hele sitt liv. Jeg ser, der ble han i hele sitt liv. Ja. Mm. Og hans kone het? Anna.
Første navnet, det vet du ikke, det hørte jeg aldri. Etternavnet vet du ikke det? Nei. Var hun her fra stedet? Nei, hun var svensk, hun også. De kom fra Båslen. Nå? No. De kom den gangen på klatterne, i fiskeskjøytene. Familiene. Ja. Som kjørte de hen her. Det var akkurat som å komme til Amerika, de som var kommet her til Norge den gangen. Da holdt de på, var ikke brannen, det var hvis noe, jeg vet ikke om det var ikke brannen her eller noe i her i Jærendal, de tør ikke si hva de var brannen. Ja, spør ikke meg nå. Ja, det er de, jeg husker det ikke. Kan det var det? Grand Hotel og alt det. Ja, Storby ja. Brann. Men de kom her da vi begynte på. Det var i 60-årene, ja. Ja, ja. Det var da kom alle svenskene her, og alle de her hennifra, fra Østlandet og fra Fredrikstad og de der plassene der henne. Det var nesten ikke noe annet enn det her på Sagbruka. Det var svensk og halvsvensk alt det du hørte. Ja, som jobbet ved Sagbrukene, ja. Ja, det var det. Så de er vi etterkommere, kan du si, mesteparten av seg. Ja. Er det det? I alle fall alle mine skolekammerater. Mm. Vi var i bøtte på de viset, for vi var ikke kommet ut av det der. Som var kommet. Fortalte bestefar noe om den reisen ifra? Nei, aldri du. Jeg var ikke såpass voksen da. Nei. Og tenkte meg ikke om. For det var det spørte jeg bare. Som guttunge så hørte jeg på deg når de snakket seg imellom. Mm. Om hjemme, der de kom ifra. Og den og den Udvalla og ja. Alt det her. Fortalte han noe om forholdene i Sverige? Nei, aldri, nei. Grunnen til at de reiste hit? Nei, men det var på en måte arbeidsmangel og fattigdom. De måtte gå. Ja. For det var her var ja. Her var gosen for dem. Derfor kom de alle der her. Mm. Så, ikke bare herfra, men de kom østen ifra. Ja. Ja, og hen der og her til Sørlandet her henne, vet du. Og jobbet for det, det var jo noe av det der. Og du bodde hos bestefar? Jeg var født her og ble gjort hos deg her. Ja. Og han jobbet på Kalle Saga? Han, ja, på Langøden, rettere sagt. Han var liksom formann der og solgte laster med bord og planker til alle de her. Her er Vestlandsskudene. Det var så mange av de fine jaktene den gangen. Hvem var han som eide Saga den gangen? Det var Kalvig. Det var Kalvig? Ja. Kalvig eide og Kløker var disponenten, eller hva du vil kalle. Det er Kalvik-saga, det er den som ligger der ute ved. Ja. Det er ganske svært, og utenfor Jomforholdet. Ja. Det var jo ikke bare Kalvik-saga den gangen, vet du, her var jo mange. Ja. Det var jo Terneholmen. Kan du huske noe om arbeidsforholdene til bestefaren? Ja, det kan jeg huske, så tåpass at det var jo fra 6 om morgenen skulle levere det. Ja. Og hver og en hadde sin gamle prom og rodde. Ja. Om morgenen, og det var samme sommer og vind. Ja, det var jo forfart. Og 6 om morgenen, jeg vet, de stod opp her 4 om morgenen. Da måtte vi bestemme opp og koke kaffe og gjøre ferie denne her nista. Det var et kaffespann, vet du, og Gud vet hva der nista var de siste jeg gitt. Men det var vel der med litt noen brødstykker, du vet, de forlangte ikke med den gangen. Det var ikke som nå, at du skulle ha lær mat, det visste vel ikke det var. For de vet jo det at det var søndagsmiddagen, der før i tida, vet du, så var den middagen du, de kjøpte kjøtt og greier på tavlet. Ja. Ja. Men heller så var det i uka, det var jo lommos, og det var salt, sild brukte de med. Helst de blant svenskene, vet du, de var jo vant til sånn. Og potitter var sånt og forskjellig, men den store middagen, det var jo søndagen, vet du, da var det med erter og flesk og kjøtt, og du vet, de var så billige den gangen også, men de hadde noe ikke mer enn 12 dollar uka, 12 kroner uka. Og det var det mest de tjente, men de som tjente best, altså, det var plankebærene, det var når vi var oppe i 17-18 kroner uka. Det er bare, så de gikk så skakke hele levde jeg etterpå. Du vet, opp og ned, de der stavene, har du sett noe av det? Ja. Du vet, de skulle ha det høyt oppe i luft, da de gikk fra den ene til den andre, så det var så rå planker, vet du, og så. Så vannet rant av dem, og så var det da om de kunne knekke inn og legge meg opp i byra, legge meg opp i byra. Så når det kom noen fremmende liksom fra Fredrikstad, hentet det at de måtte sende det hen for å få blanke bæver, så var det om de kunne knekke ham. Så bare de seg mest ihjel bare for å knekke en mann, så var det de hadde knekket ham. Det var liksom en kærstykke til, vet du.
Ja, det var jo noen som de prøvde å knekke, som de knekket nesten seg selv, for de knekket det han hadde. Ja, det var et hardt arbeidsklima den gangen. Ja, det var det, det var det, det skal være det. Og husker du noen sånne episoder herfra? Jeg er interessert i dette med sagbruksarbeiderne her, og tilflytningen fra både Sverige og fra Østlandet. Ja. Ja, kan du fortelle meg litt grann om det? De gikk så stille og rolig for seg de der til, at det var bare arbeid, og du hørte klokka ringte der over Terneholmen og de andre plassene, det var middag og frokost, så det var liksom ikke noe, nei, altså sledende folk, det var ikke så mye følge heller, så sa jeg, noe var det. Men for Kille ved jo helst, de her i Østlandet, så det var det eneste. Men hvor mange kunne jobbe der ute på det sagbruket? Ja, det var noe, jeg tør ikke, de tør ikke uttale meg om. Men det var ikke så få, så når du tar alle fjerene, det var mange der fjerene, det var to mann til hver grinne, det var minst fire grinner og sånn. Ja. Og så to mann til hver grinne, så hadde du kjerkelskjerene. Og så hadde du i kastet, ved det der spilet går ut og alt det der, og, ja. Og bærene, og ikke snakke om, det var jo en hel del. Så jeg tar ikke si det, men det var ikke så få mann der. Var det veldig stor utførsel av skårende materialer? Ja, ja, det var det jo, det var de lå an på alt sammen det. Ja. Plankestalen, siden av den igjen, og ser på den andre siden her, du ser der som du kipper ut, det her er steinmel og alt, det der henover, helt inn i varmekroppen der. Nå er det råttene ned bryggene, så man kan ikke se mer til det, men det stod da rundt tett helt opp til husene. Ja, på Terneholmen. Ja, vi har Terneholmen, hele Terneholmen stod jo. Ja. Ja, og allting gikk på utførsel. Det var det vi brukte, vi bygde jo aldri noen huser her den gang. Var det fremmede fartøyer som kom og tog imot? Nei, ja, det var norsk selv. Ja, nei, ja, nei, det var ikke fremmede, det var mest norske rederier. Ja. Jeg husker det siste her som jeg så, det var Sørensens båter her, og hva det hette, han hadde to stykker som gikk her. De lå ute med galten og laste rett med sama. Og hva det heter han der? Var ikke Orion og... Nei, nei, det er Sørensen i Baltikseg, det. Ja. Det gikk ikke med den der lasta, det var mest med kold lasta her litt grann. Det var ikke så mye, men det var de store båtene som tog inn og lasta. Så de lasta den gangen, lasta de så... Ja, er det John Blumer? Ja, Blumer og det var det siste jeg kan bruke det. Ja, de lå med galten de. Mm. Og lasta, de hadde leir i land og anker ut og de der. Mm. Men så helst så kom jo alle de her andre båtene, der kom båter opp her til Gåstad og det der. De lå jo der og dro inn. De var altså, jeg var, som guttomme, jeg var jo med der. Med, for med den, der var jo så mange av de her som hadde hver ene hadde på sitt firma. Vet du, det var forskjellig, det var Heien, Eida Heien, og det var han som er det nå, His, vet du, han ja. Hadde jo mø, vet du, og hver en av dem hadde sine, sånn at de hadde skuter som kom hjem, så hadde de sine sønnene som overtog til å losse dem og laste dem. Hans Pettersen, for eksempel, han hadde jo saltbuene der. Jeg var med der en gang, og det var helt på slutten av det. Ja, var saltbuene, det var mottagelse av salt? Ja, ser du, de buene derover, de var blå før. Der kom det opp et nytt hus, der, de store gule der de lager. Ja, var det Kalviks blå buer, som du tenker på? Det var ikke noe Kalviks. Det var Bakke som hadde blå buer. Han eide alltid det. Ja, Bakkes blå buer. Han malte det blått. Mm. Og der før Bakke fikk det altså, så var det Hans Pettersen. Jaha. Og de hette da Sant Ybes. Sant Ybes, ja. Sant Ybes. Etter salt, ja. Hette det var ikke noe annet navn på det. Hvor står det henne? Er det der som salt? Ja, du ser, det står et hus igjen, de gamle røde. Ja. Det som den der vekst de var før. Ja, det er det som Samuelsen har vekst. Ja, og så de gule, altså. Det sto jo hele lengden der. Ja. Var gamle, da var det sånt. Og det ble kalt for Sant Ybes. Det var Sant Ybes. Ja. Ja, og så det siste, der som han solgte salt. Ja, de solgte jo salt i alle tider. Men det var med svenskene som døde i Nordsjøen, i denne her store makrellen. De døde den gangen, det var jo masse kuttere her fra Arndal og rundt omkring Håren. De salta og gikk til Haugesund, det gikk.
med makkalen, den her saltmakkalen, den ble kjipet til Amerika. Ja. Så var det mye sånn svær makkalen, de kalte den på Blutus, ja. Den her store makkalen. Ja, og der var en masse da, svensker som drev, og de kom til Arndal og fikk salt det her. De måtte ha salt med seg, mm. og var inn der til Sandrives, ja. Og fikk salt. Ja. Da var det artig fyllt med alle de her gamle svenskene kom ombord og skulle snakke. Du vet hva jeg mener, av de gamle selvbrusene da, ja. Av de som drakk og sånt. Og ja. Nå vel, de var med de der da. Ja. Jo. Men selve miljøet her, ifra guttårene dine, da var det vel seilskutene som... som ja, det var de. Det var de. Og her lå en masse seilskutene. Ja, nå skal jeg si det, det at det lå en og to her sitt opp til tribe til de her pålene. Det er jo påler langs hele landet som grunnøyen eier. Ja, fortøyningspåler, ja. Fortøyningspåler, ja. Men nå vet du at det er noe at det inner og skjøter vekk. Det er ikke ja. Bare et egnet, ja. Nei. Men den gangen var det at du, du hadde bryggene var der jo. Men de hadde ikke stått og sier, du vet de her store fortøyningene etter som skuttene rei i storm, vet du, så vet du de. Det var frem og tilbake det, de lå jo på to anker. Så vet du, så slakket det seg, og det var mye slå med de der, men du vet at du hadde ingenting å si når det var grunnherren, vet du, som eide forholdene. Men de hadde så mye for hver påle. Det har jeg hatt opp til senere året, de. Ja. For fortøyningspålene. Ja, ja. Og her var mange, jeg husker her, opp med guldsminger. Det er opp forbi denne her parken, Høyreparken, de kaller for Fanteparken. Der lå så mange fanteskjøyter der i... Hvor henne ved guldsminger? Rett her oppe. Det som... Det er samme i kløkker, de, rett der oppe. Det var en Høyrepark før, nå er jeg dutt ned mest den. Og det lå til med Fanteparken, så nå ble, kalte de for Fanteparken da etterpå. Er det på oppsiden av... Det er oppsiden av det huset, det begynner der etter hans sted. Det er ja. Det huset der. Aha. Rett opp, ja, opp mot Roland Nilsen. Opp mot Roland og Nilsen. Ja, og der nede, der var der, der er 3-4 hefter der som da skudde. Ja. Og så rett ut av vår brygge. Der er 3 svære jernpåler. Der lå, der var en der, Lord Dufferin, husker jeg, som ganske ung. Den var ikke stor kern da. Den lå der i mange år. I de store, gamle flimsollene, det kalte de her, som ja. Ble tvunget til å selge i England, du vet, de ble forbudt å seile med de, så kjøpte de de jo inn her i, ja. I Norge, vet du, de ja. Båndsøkkerne. Det gikk jo, det fikk jo, det norske våben, du vet hva de var, det var vindmøller av midtskips. Vet du hva, de kunne ikke følge pumpesøvn, så når det var vind, så satte de opp denne vindmøller. Ble det kalt for det norske våben? Det norske våben, ja. Ja. Ja, det var de. Men den da her, den der, og så, når det endelig, jeg tror det var i flere år, så kom den vekk. Så kom det en gammel skule, Solon, og inntog plassen der. Ja. Jeg kan vite om ikke den der, den der skuten, det var Bertram Jakobsens eller noen som ja. Hadde kjøpt deg inn. Du vet, det var et stort rederi den gangen. Ja. De hadde mange fine skuter, Bertram Jakobsen. Jeg vet ikke helt sikkert med hvem fra rederen, men jeg tror det var Bertram Jakobsen. Og så hadde du på den andre siden, det var faste plassen for Smith & Thomsens, der nær Haver. Det var et helt stort og svært treskute, den lå tvers over. Siste skuta jeg så der, det var hjemme fra Amerika, det var vel en av de siste jernskutene som var i Arndal, det var Ariel. Du vet, det var en flott fint skuta. Det var vel den siste, ja, jeg lurer på om ikke det var den siste jernskuta de hadde, stod også der mark. Ja, det var masse skuta, så du vet ikke, du hørte bare det ramlet i kjettingene når de anker på fjorden om det. Og miljøet, det måtte jo gi sitt innslag i miljøet her når det kom inn så mange skuter. Ja, ja, det var miljøet at de sto i flokker om høsten, så vet du alle de her som seltene på Nordsjøen og Østersjøen. Skuttene la opp, da gikk de ut om våren her. Mm. Samtidig så måtte de save de ut, for det var ikke noen båt som kunne bryte isen den gangen. Så satt de i gang og satte bok. Mm. Og fikk de ut på de viset. Men, og så vet du det, i byen og overalt, der så du det samlet til flokker med sjøfolk. De var så gode kjenner, vet du, på silketakklær og sekspensluer, vet du, de fulgte ja. Med. Ja. Ja, ja. Så der var flokker, og så hele vinteren da, så danset de på veiene. Her danset de, over med
på Ørmekjell. Ja. Der var det bestemt. Det var sånn, det var svart av det. Så drakk de litt vin, og så slås de litt av og til. Ja, det er sant det. Ja. Ja, det var akkurat miljø den gangen. Ja, jeg forstår. Ja. Men hva gjorde de om vinteren? Kunne de eksistere på det de hadde tjent? Ja, jeg vet ikke, du vet det. Nei, jeg kan ikke si, jeg husker noen som tok noen jobber heller, for det var noe som ville leve. Jeg kan ikke huske noen av de der som tog noen jobber, utenom det var. Kan jeg, mange av de gikk vel til andre byer da, fikk jeg høre. Ja, men det var liksom en stagnasjon da, sånn om vinteren. Det vet jeg. Men så på andre tider, når skutene gikk vekk, jeg kom hjem fra Amerika, og ventet da, så du, jeg gikk ut en julaften på veien her. Jeg prøvde alltid å treffe noen kjente. Det var så stille og rolig på veien, du, at det var ikke lyd. Før så var det høy og skrik og dans og trekspill, så det var det jo. Det var ikke, når steambåtene gikk, eller når skutene gikk, det var liksom masse, alt det oppløste seg selv. Det miljøet med ventetid og mynt. Ja, det er alltid det, det forsvant, og bare det ikke annet, eller gamle folk og alt sånt noe igjen. Men, si meg... Masse av de reiste jo til Amerika, mange reiste til Afrika. Det var jo de som seilte, tømmermannseilmager, og som hadde familie. Ja. Hvordan skreide de seg vinteren i? Ja, du, det tør jeg ikke si, men jeg skal si det jo. De seilte, vet alle de her gamle sjøfolkene, det her var ungdommen jeg snakket om. Når du kommer til de gamle, så var det mest folk som tog langfarten. Forstår du? Ja. De var hjemme. De kom hjem, og jeg var hjemme i 8 der, og i 14 der, så måtte de ut igjen. Ja. Så de var jo aldri hjemme, du så bare ungen og kjerner. Ja. Og var det en guttunge? Ja, de sa aldri ha en hette. De var Olaf og Sanna og alt sånt, nå brukte de den gangen. Det vet du, det var det alminnelige, det var mora. Det var mora. Var det en veldig stor forskjell på folk, de som seilte skipper og de som bare seilte matroser? Ja, det var en avgrunn mellom dem. Ja, jeg var en person for anseelse, og det var jeg. Og du bare var med. Kom i løftet på den lua du eldte, du måtte jo lete i den tiden. Så. Ja, for meg og de. Det var sikkert. Ja. Så var det. De var store folk, de. Og alle de her skipperne, så de hadde gjerne kjent igjen til den gangen. 10 kroner måned, ja, og så gikk det vist opp i 20, men da var det jo slutt på det. Men da de hadde en båt sånt, så hadde de gjerne kokk og de hadde stuepig og noe sånt. Kanskje det er jo mer litt? Ja, ja. Nesten alle de her, de hadde tjener, for de tjener, ikke forholdene altså, så tjente de godt. Og det greide seg godt å se, det var jo de som kjøpte opp alle. Det er fint tomten, og du ser ingen av det andre, det er skipperboliger og alle de der greie plassene langs med vannet. Det er skipperboliger og alt sammen det. Det var ingen av de andre som hadde noen penger. Et hus var til salg, kjenne en annen myndig arbeidsmann. Hadde ikke noe i banken da, kunne hente noen 1000 kroner og kjøpe. Men skjedde, hente de også at, la oss si, hæ? At en som seilte matros, eller seilte altså underordnet stilling, ja. Hvor, at han ble utnyttet om vinteren av... Nei, eller aldri merket de der, jeg følte ikke så godt med det, jeg tror ikke det. Nei, nei for da, jeg tror de at når de hadde da hatt en mindre eller to, at de så kom seg ut igjen, for du vet jo, du kunne få langfarten. Langfarten skulle da stå ut i, jeg tror det var 2 år. Ja, jeg har en god hyr til deg nå, jeg pirret han. Nei, nå skal jeg reise til Amerika. Til Amerika? Hvor er du der? Nå har jeg en sønn i Amerika, jeg har gått der i flere år, nå har jeg ikke sett en gullklump av det nå. Han fikk vist aldri se noen heller. For den sa selv. Og du vet, der folk har sånt til noen som gikk til Amerika, der måtte du arbeide, der måtte du være ovne der, så du kunne nødt til å være pappas sønn der. Det var ingen som kjente pappa. Forstår du? Ja, jeg forstår. Og de hadde det lett for å gå... Ja, de... Nei. De tog seg ikke tid. En annen fattig gutt, så han måtte ta det han kunne få arbeid seg oppover. Nei, jobben kunne bli bedre enn han, og han kunne bli verre. Men du måtte ha det for å leve, men sånn noen, så de ville være fin mann. Ja, og de gikk ikke der. Du måtte ha penger der for å være fin mann. Og arbeide.
Og hvis ikke du ville ha deg å ta jobbene, hvis du syntes det var for bedritt og for tungt og tid, ja, så fikk du ikke noe. Men selve miljøet her hjemme, det blir jo bygd en masse skuter da, også i ja. Ungdom. Ja, nå er det en ting, nå er du inne på det der skutegreiene. Men de bygde jo ingen skuter her. Nei. Alt eller under krigen, det tror jeg ikke de bygde. Hvis det toller det her på Tarnholmen ja. Og de her greiene. Men i din barndom ble det ikke bygd noe? Ikke her, nei, det var Østerover. Mm. Det var Saltrød den veien. Ja. Det var der de bygde skuter. Nå skal jeg si det som guttunge. Det er den siste skuten som ble bygd, tror jeg det var. Oppe på Øvre Gullsminga. Det peker en øde der, og det peker rett opp mot Strømbrua der. Mm. Der kom en skute, en ny en. Og det var det vakreste, det var en bark. Det var det vakreste partet jeg har noen gang sett. Det var en kult. Hun lå der i ballast. Hun hette Fjell. F-J-E-L-D. Og mange ganger jeg stod og startet på det der. Mm. Hun var så pen, så du vet, en ny flokk av en fin nysk bak selv. Og den gikk ut da. Hun lå der lenge. Hun ble frakt. Hun skulle gå i kaffefatten eller noe. Hun var begge to. Men du vet jo, de kaffefattene hadde vel ikke så mye å si denne gangen, for du vet, de hadde hørt i seilene denne gangen, England hadde de, amerikanerne hadde de. Men det var noe jeg tror var bygd for kaffefattene. Så, endelig, så kom hun ut. Så jeg husker jeg, her var en som gikk på stammerskolen i 3-4 år. Før han ble stammer. Han var på tjukke øye, altså, du vet hva jeg mener. Ja. Og endelig så ble han stammer. Og så gikk han ut med den som bestemann. Det var liksom under armstaven igjen, jeg vet. Og den spørte de aldri om meg. Men det er rett, jeg har aldri hørt noen som har snakket om den skuta. Jeg vet ikke hvem som var redder på henne engang. Fjell heter det. Fjell, F-J-I-L-D. Hvor årstall kunne den ligge her omkring? Ja, hvor årstall kunne det være, du? Det vet jeg ikke, men det var noe. Det var en i 10 år vel, noe sånn noe? Ja. I 98 altså? Ja, det var. Ja, omkring århundre slutte? Ja, ja. Mm. Det var noe sånn, hun lå der til noe lenge til hun er til slutte, så rigget hun seg ferie da, så slo de under seilet, og de fortalte det at det var en der som var dutt ned av ryggen og gikk i sjøen. Han hadde stått ut på nokken da, så du har lagt nokbensler på. Du vet, du sitter da, ut på enden, så vet du der. Ja. Var det med som lå her der? Ja, den lå der oppe. Ja. Han datte ned, og det var en av han gikk godt ned, vet du. Han datte sjøen. Det var det siste. Men den skuta her har jeg aldri hørt den, men hun heter Fjell. Men du vet jo, den forsvant. Hun forsvant spårløst. Ja. De sa hun gikk rundt kapoene, og den vente jeg nede. Ja. Det var Fjell. Hun gikk rundt kapoene, hørte de sa. Jeg skal få greie på hvem det var som heter. Ja, ja. F-J-I-L-D. Skal jeg ringe opp til deg? Nei, jeg har funnet. Det var i syne å se henne så pent også. For du ser ikke noe så pent, men pen pakkost. I pen skute. Når vi snakker om skuter, her kan du huske et fartøy her fra Arendal som heter Disponent? Nei, det kan jeg ikke huske. Jeg husker så masse selv, når du sier navnet på dem.